Welkom terug in het Tanjung Stadion in Seoul. Het is even over 16:30 in de namiddag. En u kijkt naar Siegmund en Detischef. We zijn begonnen aan de 7e rit van de 5000 meter. Het zijn ook de ritten normaal gesproken waar het gaat om de medailles. Siegmund bijvoorbeeld was er vorig jaar dichtbij. Hij werd 4e, de Pool. Maar het ene seizoen is het andere niet. En de Pool kwam ook niet in de buurt van zijn prestaties van het vorige seizoen. En dat typeert wel een beetje zijn carrière. Hij is altijd wisselvallig geweest. Vroeger was hij goed op de korte afstanden, met name de 1500 meter. Die grenzen heeft hij verlegd naar de 5 en de 10. Ooit bij Europese kampioenschappen op het podium gestaan op de 10 kilometer. Vorig jaar dus bij de wereldkampioenschappen net niet. En nu mag je het van Siegmund ook niet verwachten. Voor de mensen die later hebben ingeschakeld, en dat kan ik me voorstellen. Skobrev, de Rus, leidt met 6:44:48. Dat is de beste tijd na 6 ritten 5 kilometer. Dat was voor de dweilpauze. En daarmee is ook de conclusie gerechtvaardigd dat het niet zo heel snel gaat in Seoul vandaag. De omstandigheden zijn zwaar. En je hebt het al gezegd, Martin, dat zou wel eens een voordeel kunnen zijn voor Romme en Hedrick. Dat zijn mannen van het zware ijs. Ja, het harde werk. En mannen die aangetoond hebben onder die omstandigheden altijd goed te kunnen presteren. En voor flyers, zoals ze dat in de schaatswereld noemen, als Karel Verheijen en Bob de Jong, kan het nog wel eens wat anders zijn. We hebben het net al eventjes besproken. Het grote verschil tussen rijden op een baan waar snel wordt gereden, Heerenveen, Hamar, Calgary, Salt Lake, is dat je goed met energie om moet kunnen gaan. Dus de energie echt in de bocht te zetten, dat je daar versnelt en daar goed mee omgaat op de rechte ende. Maar op een baan zoals hier in Seoul zal je ook op de rechte ende hard moeten afzetten om je snelheid niet te veel te verliezen. En die energieverdeling, dat is iets waar niet iedereen goed mee om kan gaan. Maar Romme en ook Chad Hedrick hebben dat al bewezen. Chad Hedrick won de laatste zware wedstrijd en die was een Insel. Chad Hedrick rijdt in de ene laatste rit tegen Casey Budget en de laatste rit De Jong tegen Verheijen. Voor Siegmund komt door in 2:58. Dan geeft hij een kleine 2 seconden toe op het schema van de Rus Skobrev. Ook Siegmund is wel gewend om onder zware omstandigheden te rijden. Traint veel in Zakopane, wintersportgebied in Polen. Ook de baan in Warschau is niet een baan waarvan je zegt dat is een snelle baan. En versnelt zelfs. Kijk, het is wel een man die komt uit de langlaufsport. Dat zijn conditiesporten. Ja, het is ook een man die komt uit de generatie dat er nog veel toernooien op buitenbanen werden gereden. Ja. Je gaf net al aan dat er vindt momenteel een wisseling van de wachtplaat. Klinkt altijd mooi. We hebben gewoon te maken met de generatie schaatsers die eigenlijk bijna niet of helemaal nooit op buitenbanen toernooi hebben gereden. Een groot voorbeeld daarvan is Shawny Davis, nummer 2 van de week allround. Die op een baan als Seoul toch moeite heeft, zwaar ijs. Het lijkt ook een voordeel te zijn inderdaad voor Siegmund, deze omstandigheden. Hij kruipt naar het schema van Skobrev. Skobrev kwam door in 4:33:15 na 3400 meter. Daar zit hij niet zo gek ver achter. De ronde van 32:01 is goed. Dus minder dan een seconde heeft Siegmund nu nog goed te maken op het schema van Skobrev.
hoog ritme. En dat is natuurlijk de ervaring van Sigmund. Die weet dat op het moment dat je het ritme hier laat vieren, dan is het afgelopen. Continu druk op die schaats houden, continu zorgen dat je afzetten kan. En dan levert hij wel in op de rondetijd ten opzichte van Skobrev. Ja, het verschil is opgelopen tot 2 seconden. Een hoog zuurstofopnamevermogen, deze Pol. Dat is een enorm voordeel voor steersafstanden. 2 ronden nog. Om dat verschil nog goed te maken. 5:37:86 was de doorkomst van Skobrev. Daar zit hij dus 2 seconden nog steeds boven. Skobrev reed in de volgende 2 ronden een rondje 33-1 en 33-4. Het zou dus nog kunnen, hè? Ja, theoretisch wel, maar dan moet hij dus 2 keer zeer laag in de 32 gaan rijden. Dat kan Bob de Jong, dat kan Verheijen, maar normaal gesproken Siegmund niet. En hier blijkt dat hij pakt ietsje terug dus van Skobrev, maar het zal niet voldoende zijn. 1/16 van een seconde is het verschil. ...6:44:48, de tijd van Skobrev. Daar zal Siegmund net niet aankomen. Maar wel een goede tijd hoor, voor deze Pol. Dit is anders dan dat hij heeft laten zien dit seizoen. 6:45:61. En ook Detischev is binnen. 6:52:47. Siegmund is weer een beetje terug van weg geweest, mag je zeggen. Vorig jaar 4e, dat zit er nu niet in. Maar voor deze 5 kilometer hoeft hij zich niet te schamen. Skobrev leidt dus nog. Daarachter nu Siegmund, gevolgd door een andere Pool, Mats. Så till det 8:e paret, hvor svenske Johan Røyler skal ut mot Eskil Ervik. Vårt neste håp på 5000 meter. Og Ivan Skobrev leder stadig vekk på 5000 med 6:44:48 foran Pavel Sigmund 6:45:61. Ja, og disse to løperne her har jo møttes flere ganger denne sesongen. Og svensken har vært et strå vassere enn nordmannen. Og nå får vi håpe at Eskil får til en fin åpning her. At han ikke åpner alt for hardt, som han har gjort ved enkelte anledninger. Og at han går kanskje et noe jevnere løp. Og at han står distansen fra 3000 meter og inn, som har vært problemet denne sesongen. Nå har han skaffet seg klart overtak på Johan Røyler. Og dette blir vel en av de raskeste åpningene i dag på 50 blank og 30,6 på første runden. En av de raskeste åpningene det, og det er blant annet 4 tiendedeler raskere enn ledende Skobrev. Røyler har vært Nordens beste langdistansløper og allrounder i år, så vi får se hvordan det går den gangen her. Ja, Eskil gjorde en bra 5000 meter i VM på Hamar, da han satte personlig rekord med 6:27:54. Men så var han i verdenscupen for 14 dager siden tilbake til det som har vært liksom standard i år med 6:35. Spretter opp ganske mye på den runden der, synes jeg. Det er ikke heldig å være så ustabil i begynnelsen. Viktig å finne en jevn fart og gå på den. Ja, det er det som har vært problemet gjennom hele sesongen. Sånn stort sett, bortsett fra den ene 5000-meteren i Vikingskipet i februar måned. 1:53:6 og 31,9. Da taper han til Skobrev, ligger bare 1/10 foran måned.
Escalao sliter en del teknisk. Han sliter med at han blir for lite ut på sine på langsida, og har også sliter fælt med svingen. Får ikke hofta godt på innsida, får ikke nok fall inn gjennom svingene sine. Men vi ser altså at han har en klar ledelse på Johan Røyler når de kommer opp til 1800 meter. Og så får vi se hvordan dette utvikler seg etter hvert. 2.25,8 og 32.2. Nå taper han to tideler til svensken på den runden. Taper mye også til Skåbrev og ligger nå et halvt sekund etter. Det er tidlig å tape såpass mye. Det var ikke så ille langsida der, synes jeg. Det kom litt bedre ut på sidene. Ja, og holder fortsatt Røyler godt bak seg. Skal vi se om han klarer å stabilisere disse rundene nå. 2.58 blank og 32.1. Taper ytterligere til Skåbrev, er nå 1.1 etter. Skåbrev er jo en solid 5000 meter løper, men han har som oftest problemer med å bli bedre enn nummer 7 og 8. Når alle de gode 5000 meter løperne er på plass. Men her har altså Eskil litt problemer med russeren, men dette var litt bedre. 3.29,7 og 31,7. Ja, det stemmer det. Han kneip inn der og ligger nå bare 8 tiner etter Skåbrev. Jeg synes han har kommet inn en bra rytme med svingene sine. Øker frekvensen litt i svingen for å prøve å holde farta opp gjennom svingen og få betalt for det, tror jeg. Ja, ser heller ikke ut til at svensken klarer å nærme seg noe særlig. Nå er det vendepunktet kan komme. 3000 meter og inn. 4.01,4 og 31,6. Dette er bra, Eskil. Får ikke et halvsekund på Skåbrev, er det bare tre tiendeler etter. Han sier jo det at skal du se hvordan mitt løp utvikler seg, så skal du se hva første runden etter 3000 meter er. Om den er... Hvis jeg går mye opp, så kan det bli en vanskelig avslutning. Klarer jeg å holde rundetiden bra, så blir det også en bra avslutning. Så får vi se hvordan denne runden blir. Ja, nydelig. 4.32,9 og 31,5. Vinner halvsekundet til Røyler. Da er han plutselig to tiendeler foran Skåbrev. Ja, det er bra. Ja. Jobber bra nå, synes jeg nå. Slår om i svingene og får mye fart ut av svingene sine. Det er det som har vært problemet i hovedsak før. Ja, og Johan Røyler, han sliter voldsomt bak der nå. Og er nok litt frustrert over at han ikke nærmer seg Eskil nevneverdig. Kikker ned på skøytene, og det er han som merker det nå. Synes dette går veldig bra. 5.04,8 og 31,8 på Eskil. Ja, tar nye to tiendeler og ligger fire tiendeler foran Skåbrev. Ja, dette ligner mye mer det vi så i VM, da han altså satte sin personlige rekord. De fleste her på 5000 meter går jo 10-12 sekunder dårligere enn de ellers gjør i Vikingskipet, i Heerenveen og i Erfurt. Ja, det ville vært utrolig gøy for Eskil å få en oppmuntring på slutten av sesongen nå, etter å ha slitt mye i år. Han kommer opp nå, så er det bare to runder igjen, og 31,7 på den siste også. Og vi ser at det er svensken som virkelig er ute og sykler nå. Han er 1,3 foran Skåbrev nå. Og vi ser han øke frekvensen også. Dette er en solid avslutning av Eskil Ervik, og vi kan ikke se noe på ansiktsuttrykket. Jeg tror også vi får to veldig gode runder på slutten her. Masse å gå med, pøse på med en armløs og har masse krefter igjen, så her kommer det å bli to bra runder på slutten. Ja da, 6.08,3 og 31,8 på Eskil. Og 2,7 foran Skåbrev. Ja, dette er noe av det beste han har levert denne sesongen. Det var hyggelig at han skulle få det til nå i avslutningen. Det betyr så mye for motivasjonen neste år. Og går i hvert fall opp i klar ledelse når vi har fire par igjen. Og knuste altså Johan Røyler på denne 5000 meteren. Meget bra av Eskil Ervik på 6.40,82. Og det er 5 sekunder svakere enn det han ellers pleier å gjøre. Og Røyler 6.49,44 inn på sjette plass. Sterkt løp av Eskil, som presterer bedre enn sine konkurrenter på denne isen. 49,4.
op een rare manier zijn rondjes reed. Op een intervalmanier, een langzame ronde, een snelle ronde. Het was een probeersel, ook nog op zijn verjaardag. Dat mislukte. Zeker. Dat werd hem ook erg verweten in Noorwegen. Maar ik denk dat deze tijd nog wel scherp is. Ja. Hoe is erop gereageerd toen die rit in Heerenveen? Want iedereen in Nederland lachte erom. Ja, nou, in Noorwegen dus ook. Maar hij maakte zichzelf ten schande. En het Noorse schaatsen. Zo wordt er in Noorwegen dan over gedacht. Maar deze 640 die staat. En het gat met ook Skobref. Dette er ryggen til Øystein Grødum. Han skal gå i det niende paret mot superveteranen fra Tyskland, Frank Dittrich, som faktisk har medalje på 5000 meter tidligere. Han fikk bronse i 1997. En gammel ringrev, denne Frank Dittrich, som porsjonerer ut kreftene sine slik at han har som regel mye på lager til de aller siste rundene. En fin parkamrat for Øystein Grødum. Absolutt. Øystein har satt personrekord i år med 6.31.10. Og har denne sesongen vært drøye to sekunder bedre enn Frank Dittrich på 5000 meter. Man var ikke helt i slag i verdenscupfinalen for 14 dager siden. Da ble han bare nummer 19. Men vi får håpe at han har fått trent godt og ladet godt opp, og at han kan vise seg fra en bedre side nå. Tror ikke Øystein var helt frisk forrige helg, og men rapporterer som er tilbake igjen, og rapporterer som er i bra slag og gått bra på treninger i det siste, så det kan bli spennende hans. Så legger vi jo merke til Øysteins litt spesielle armbevegelse i svingene. Nesten så han har tegn på jevnt med skjema. Ja, han både sekunderer og går, det ikke verst. Ja, veldig bra. Hadde ikke så mange sekunderer i Arendal der, vet du, så måtte gjøre begge deler selv. Ja. 51-7 på begge, 31-7 på begge. Veldig rolig åpning da, 1,7 etter Eskil Ervik. Ja, Dietrich, til tross for at han har gått mange løp som har vært veldig bra og faktisk vinner i hvert fall 10.000 meter, så er han kanskje aller mest kjent for en annen ting, Arnfinn. Ja, det var jo han som ble tatt igjen med en runde av Johan Olav Kost da, i 10.000 på vikingskipet. Ja, det stemmer, og det sier kanskje mest om hvor bra det løpet til Johan egentlig var. 1.23.6 og 31.9 på Øystein. Ja, da er han 1,9 etter Eskil Ervik etter 1000 meter. Han beveger seg veldig rolig, prøver å gli mest mulig Øystein her nå. Og Frank Dittrich, han følger i aller høyeste grad med. Jeg tror ikke han har særlig lyst til å bli slått av Øystein Grødum på 5000 meter. Ja, Dittrich skal passe seg for, han kommer som en kule på de siste to rundene hans. Og han får tett nærme seg, får tett innpå seg, det kan være farlig. 1.55.9 og 32.2. Dittrich taper tre tideler. Hvis vi ser på Øystein her, så ser du at han setter skjøyta litt feil ned på høyre sida. En stikk litt av, så gjør at han blir litt av halta hans. Ja, kjørte seg fint inn i ryggen på Dittrich på den vekslingssida. Og har fortsatt en klar ledelse og kommando i dette paret. Synes Øystein virker bra her, jeg. 2.27.7 og 31.8. 1,9 etter Eskil Ervik. Han holder seg under disse to sekundene også. Han gjør det. Og hvis det holder helt inn, så har vi to mann i teten etter at ni par har gått. Og det er jo 12 par i alt. Ja, da ser det mjuk og fin ut på sin egen spesielle måte, så ser det ut som han fortsatt har en god del å gå med. Men det bør han også ha når han bare går 2200 meter. Ja. Så må vi passe på denne luringen bak der da. Han klarer jo ikke å få opp større fart. Ikke før han har gått 10 runder i hvert fall. Så her er ingenting avgjort i paret. Selv om Øystein så langt har hatt en klar ledelse. Dårlig inngang for Frank Dittrich på den svingen. Taper litt mer nå, synes jeg. Går litt sånn majestetisk, Øystein Grødum. Ja da, det er rolig og pent. 3.32.1, 32.2. Ja, da tappte han en del på den runden der, og han ligger nå 1,4 etter, 2,4 etter.
spytter litt på knæa sine, så... Ja, må vi prøve å kjøre litt grann nå, for det var nå Eskil begynte å kjøre sitt. Hadde en virkelig bra avslutning. 3000 meter for Øystein Grødum. Det passeres på 4.04.5 og 32.3. Dietrich taper stadig litt grann på hver runde. Og Grødum er nå 3,1 etter Eskil Ervik. Ja, vi må holde et øye til Skåbrev da, som er nummer to så langt med 6.44.48. Ja, han lå 3,4 etter han, men han avsluttet relativt moderat. Mm. Dietrich kjemper bak der for å få opp farta nå. Skal vi se om han klarer å nærme seg noe. 4.36.9 og 32.4. Ja, Dietrich tar tre tideler. Nå begynner han sitt kjør. Nå må Øystein være oppmerksom. Vi skal helst ha Dietrich bak Øystein. Han er en skummel mann på slutten av løpet og alltid driter Dietrich. Han går alltid fortere og fortere, og siste runden er det sjelden noen som slår han på noen her i form. Nå har han tatt mye. Nå tok han veldig mye på denne runden her. 5.09.4, 32.5 på Grødum, og Dietrich tar 6 tideler. Der kommer det igjen. Det gjentar seg hver eneste gang for Frank Dietrich. Han er så sterk på slutten. Og taper ikke mer på de første rundene enn at han stort sett klarer å innhente parkkammeraten. Hvis ikke parkkammeraten heter Johan Koss, eller Eddie Carferheyen, eller Bob de Jong, eller Chad Hedrick. Men løperne bak der, de klarer han som regel å ordne opp med. Men har ikke klart å ordne opp helt med Øystein Grødum ennå. Tok to tideler denne gangen. Det er jo et drømmeløpsopplegg eller utvikling det her for... For vår gode venn for Tyskland, Dietrich, han liker å ligge så langt bak som han gjør nå, og så har noe å gå på slutten for å prøve å hente inn. Nei, fortsatt litt på etterskudd. Øystein har kommandoen i ytre, men nå er han enda nærmere, og vi ser han har god fart. Men det er Øystein som har siste indre, det kan bli helt avgjørende. Og det ble bare ett tidel i fordel Dietrich nå, 6.14.3. Han er 3,2 etter Skåbrev, så det blir nok ikke noe annen plass så langt. Ja, men Øystein krysser foran, og han klarer å holde Dietrich bak seg. Du ble lurt denne gangen, Frank Dietrich, av Øystein Grødum, som tar dette pent inn. Hadde litt på slutten å svare med. Det var bra i forhold til parkkammeraten. Og 6.46.30 og fjerdeplass så langt. Kanskje litt skuffende. 6.48.04 og sjetteplass på Frank Dietrich. Beginnen. De Nederlanders komen in actie. Romme, Fabrice, Bouchet, Hedrick, twee Amerikanen dus. En dan weer twee Nederlanders. De Jong, Verheijen. Dit zijn toch de ritten waarop de medailles verdeeld gaan worden. Met respect voor wat we hebben gezien. Zeker met respect voor de rit van Ervik. Maar hij, dit is niet Romme, dit is daarom, ja, ze hebben het zelf ook gezien, achter je eigen bordje gaan staan. Romme. Zo, tiende paar, Gianni Romme van Nederland, 3 ganger verdensmester på denne distansen. Møter Enrico Fabrice, en av de nye store allrounderne i skøyteverden. Ble nummer 9 på 5000 i fjor. Ja. Det har jo vært slik at Fabrice har vært litt bedre enn Romme i det aller siste. I verdenscupfinalen så slo Fabrice Romme med 2 sekunder. Og da blir det i nummer 4 og 5. Romme som har vært med på å dominere 5000 meter i VM-enkeltdistanser. Romme har jo reit at vært kongen på langdistansen og hatt troen der i en lang periode, men er i ferd med å miste den og fikk ikke gå VM på Hamar i år allround. Og vi ser han seiler fra side til side som han vanligvis gjør, og vi ser rundetiden er 29.9, og det på begge.
Ja, det er ingen bombe kanskje, rommet med dagens klart raskeste åpning. Men det som har preget Fabrice denne sesongen, det jo at han har våget å satse hardt helt fra start. Han holdt litt igjen I de tidligere sesongene, men I år så har han virkelig klint til helt fra begynnelsen og har klart å stå distansen også veldig bra. Et 19-3 og 30,7 på Romme. Romme har jo hatt som vane å måke til fra starten, og går det så går det. I det siste så har det buttet gjerne litt vel tidlig, mens Fabrice han har hatt en bedre evne til å holde til mål, som du sier, Ove. Romme har 3 gull på 5000 meter I VM-enkeltdistanser. Han har 4 gull på 10.000 meter. Han har jo gull både på 5 og 10.000 meter fra OL I Nagano I 98. Og har EM-titler, og han har 2 ganger vunnet VM-allround. Men han litt på hell, har vært denne sesongen. Men her satser han virkelig friskt. Han gjør det, men likevel hvis du skal gjøre et stilstudie av vakkert skjøteløp, så synes jeg Fabrice kanskje har regnet deg som går aller penast på skjøter. Mjuk og fin, bra krovning på ryggen, tett sammen med knea, bra fall inn I svingen. Nydelig å se på Fabrice. 2.21.4 og 30,9 på rommet. Ja, 4,4 foran Eskil Ervik så langt. Og for å sammenligne med et skjema til 6.30 så ligger han 4 tiendeler etter det. Ja. Spørsmålet denne kolossale åpningen betyr på slutten. Men skal de ha en mulighet for å komme på pallen, så må de nok slå Eskil Ervik med nærmere 10 sekunder. 2.52.7, 31.2 på rommet, og Fabrice han taper litt grann nå for hver runde. Og har litt problemer også I denne vekslingen, måtte stoppe opp litt grann for å komme inn bak ryggen på rommet. Men I dette paret foreløpig intet avgjort, selv om rommet skaffet seg litt større forsprang nå. 3.24.3 og 31.6, og det ble en dårlig runde på Fabrice, som måtte vente faktisk på vekslingssiden. Dette må han jobbe inn igjen. Han Romme tok faktisk bare 1 tiendel til Ervik på den runden, og han ligger drøye 5 sekunder foran. Ja. Som vi sa tidligere, så har jo Romme ikke gått all-round-VM og kunne ligge hjemme hele tiden og trent med det løpet her som for øye. Så det klart det et veldig viktig løp for Romme. Han vil sikkert vise nå etter at han har byttet litt for en del I denne sesongen her. Ja, se på Fabrice. Nå nærmer han seg. Tok 2 tiendeler. Og det som med Romme jo at han står jo veldig lenge på hvert skjær. Og kan jo risikere å stå seg litt stiv og få problemer etter hvert. Og klarer altså ikke hente særlig mye på Eskil Ervik nå. Om han ikke klarer nå, så tror jeg han får problemer med å kopiere tidene til Eskil på slutten her. 4.28.3 og 32 blank på rommet. Han taper til Ervik, nå nede I 4,6 foran. Ja, vi ser Fabrice. Smyger seg innpå. Ja, 2 tiendeler tok han der også. Romme har jo gjort veldig mye av løpet sine gjennom noen fantastiske svinger. Har en utrolig fall inn I svingen, hofta på langt på innsida av kneet og skjøytene. Han ikke like bra på det som han har vært før, synes jeg. Ja, sliter litt Romme nå, men klarer jo å holde farten bra oppe fortsatt. Men 5.005 og 32.2. Fabrice tar 2 tiendeler til og snart helt på høyde. Og legger seg nå I ryggen på Romme. Har litt større fart. Romme taper altså til Eskil, og det gjør begge to. Nå hadde passeringen til Eskil var 36.5, ja. Vi ser han godt foran fortsatt. 5.32 blank. Måtte opp nå. 32.4. Og nå tapte Fabrice et halvsekund til Romme. Nå ser Fabrice sliten ut, synes jeg. Nå det bare 3,5 fra rommet til Ervik. Ja, det betyr at Esker har levert
en sterk 5000 meter. Det virker nesten som Fabrice litt sluttkjørt. Biter tennene sammen, prøver å nærme seg igjen. Romme klarer å holde farten oppe, men den lavere enn det Eskil hadde. Men det holder vel. 6.05.6 og 32.6. Ja, det 2,5 sekunder foran Eskil da. Ja, da burde det gå, men det kan være vanskelig for Fabrice, som ustø nå og sliter virkelig. Det ikke sikkert han klarer 6.40.82. Men Romme klarer det. Siste sving nå. Åpnet tøft. Klarte å stå distansen sånn brukbart, men nok ikke brukbart til å klare de aller beste. Helt ferdig Fabrice bak der. Han sluttkjørt. 6.38.73, og han kommer altså inn etter Eskil Ervik da. Enrico Fabrice med 6.41.80. Og det var meget bra av Eskil Ervik å legge Fabrice bak seg, som har vært blant de 4-5 beste 5000 meter løperne denne sesongen. Absolutt, det er en tung bane i Seoul, og når det begynner å butte på slutten, så stopper det fælt opp. Og Eskil holdt bra inn og jobbet bra helt til mål, og det får pikken absolutt betalt for i dag. Men 6.38.73 for Romme. 6.40.82 for Eskil Ervik. I verdenscupavslutningen så var Romme, han var 7, nesten 8 sekunder bedre enn Eskil Ervik. Så det er nordmannen som gjør sine saker godt. Det er det. Så det neste siste paret da. To amerikanere i par. Casey Boutiette, veteranen, som har 2 sjetteplasser å vise til på 5000, møter Chad Hedrick, som ble femtemann i VM i fjor, og det var vel gjennombruddet hans internasjonalt. Det var det absolutte gjennombruddet, og så fortsatte han denne sesongen med å bli verdensmester allround på Hamar etter fantastiske prestasjoner. Og åpner nå på 19.2. Det er tiendeler raskere enn Eskil Ervik på de første 200 meterne. Ja, jeg har tippet at Hedrick blir nummer 2 i dag, da får vi se om mine spådommer slår til. Ja, han ble nummer 2 i verdenscupfinalen, bare slått av Verheyen. Og legger nå Boutiette meter bak seg. Men Boutiette var bra, han også, i verdenscupavslutningen, selv om han var 10 sekunder bak Hedrick, så holdt det til en 7. plass. Der er jo 2 gode amerikanske løpere. Han ene er jo årets verdensmester. Men det er 2 legender innen rulleskøyter. De har jo vunnet uendelig mange løp. Og Chad Hedrick, han begynte å gå på skøyter først og fremst, fordi at det var ikke mer igjen å vinne for han på rulleskøyter. Så begge de gutta her har gått mye på rulleskøyter og konkurrerer litt på det på sommeren fortsatt. Ja, og Boutiette, han driver kombinasjonen hurtigløp og maratonskøyter, og tjener mye penger på det, for han gjør det veldig bra. Vinner veldig mange maratonløp i Nederland. Ja, greier de å frakte Casey til der igjen en rundes tid, så er det ingen som tar han i spurten i en maraton. Der er han veldig god. Men han spratt litt mye opp, Hedrick, der, synes jeg. Ja. Skal vi se nå. Får 1.51.5 og 31.1. Ja, det ligger bare et sekund etter Romme, som åpner mye sterkere vanligvis. Ja. Han har jo vist gode stayeregenskaper, Chad Hedrick. Han var en fantastisk fysikk. Han har en litt spesiell måte å gå på. Det mange som sier at det nesten er som en sånn dobbelt push som det går i rulleskøyter, der du både skyver på innerskjær og ytterskjær, så det er litt annerledes enn det vi er vant til å se. Man må være beinsterk. 2.22.9 og 31.3. Halvannet sekund etter Romme da. Og vi kan jo se også på Boutiette, som hadde 2.27.7 nå. Det var helt likt med Øystein Grødum. Ja, da ligger han også bak Eskil. Og vi skal helst ha han også der i fortsettelsen. Keep going, ja, det skal jeg love deg at denne gutten gjør. 2.54.1 og 30.1.1. Ja, 1,4 etter Romme da.
Men Romme bytta det fælt på slutten, så jeg skulle ikke forundre meg om Hedrik slår Romme I dag. Ja, han har jo gjort det flere ganger denne sesongen. Han var 6 sekunder raskere på 5000 meter enn Romme I verdenscupavslutningen. Ja, da det kommer to sterke nederlendere I siste par, så han må nok slå Romme en del, skal han ha sjans mot 10. Ja, må det. 3, 25, 5 og 31, 4. Ja, tok han inn på. Han ligger nå 1,1 etter Romme. Ja, jeg tror han fikser det, jeg. Veldig høy frekvens på langsiden, ser vi. Og Botiet, han var oppe I 32,8 runde nå, nesten en langside bak landsmann. 1,2 etter Grødum til sammenligning. Ja. Når vi ser bare på skøytene til Hedrik, så ser vi at han har en helt spesiell måte å skyve fra på. Og krympe avstand til Romme. Nå det bare 0,6 bak. Ja, nå det ikke lenge før at han asjur med passeringstiden til Romme. Og så kommer han til å knipe en god del helt på slutten her. Ja, han en fantastisk fighter opp mot mål, og han gir seg ikke før han absolutt må. 4,28,3 hadde Romme. Og 4,28,4 og 31,4 hadde Hedrik. Ja, nå bare... han nesten av 7. Ja, det bare 100 deler jeg snakker om. Han har jo etter hvert lært seg det å gå langbane og det å gå jevnt I begynnelsen når han var med. Så var han vant til å gå rulleskøyter og gikk og kikket på makkeren og rykket litt fra iblant. Og slo alltid makkeren, men nå har han lært seg å gå jevnt. Og det det som må til for han skal gå fort på langdistanse. Ja, han som en maskin. Denne amerikaneren, 4.59,8, 31,4, og nå var han straks 7 tideler foran Gianni Romme. Nok et sterkt løp av Chad Hedrick, som har satt personlig rekord I år med 6.20,69. Det var I VM på Hamar, det? Ja, det var det. To runder igjen. 5.31,4, 31,6 og halvannet sekund foran Gianni Romme. Spørsmålet vel om det nok. Det nok å slå Romme med så mye. Jeg hadde tippet at det går litt fortere enn det her. Og jeg frykter at kanskje særlig Bob de Jong I siste par kommer til å gå enda en del fortere. Jeg tror både Bob de Jong og Carl Verheyen gjør det. Jeg tror det kan bli et veldig spennende oppgjør, de to nederlenderne imellom. Så ringer det for Chad Hedrick. 6.03 blank, 31,5 og tok et nytt sekund I forhold til Gianni Romme. Og kjemper nå kolossalt med seg selv for å få rundetiden enda litt ned, for å ha enda litt mer å stå med mot de to nederlenderne som skal avslutte denne 5000 meteren. Og Botiet ser vi helt oppe I 34,3 og har vel ingenting å stille opp mot hverken Ervik eller Grødum. Men dagens beste tid, det Chad Hedricks 6.34, 37, 31,3 på siste runden. Den var sterk. Ja, det bra. Han klarte å få farten opp også på den aller siste runden. Og slo altså landsmannen sin kraftig. Han var litt ute av slag her. Casey Botiet med 6.54,60. Og bare 34,1 på siste runden og inn på 18. Plass med det. Det var bare så vidt han slo Reidar Borgersen. Nok en sterk prestasjon av Chad Hedrick, som dermed sikret en bronsemedalje I dette mesterskapet. Det ser jo veldig rart ut når han går. Jeg vet ikke om jeg vil si at det ser pent ut, men det utvilsomt effektivt, og med så mye krefter som han har, så blir det utrolig bra. Ja, og Eskil, han ligger an til, ja, vi får vel si en femteplass. Vi regner vel med at de to som kommer foran skal klare det. Og en femteplass, det meget bra av Eskil Ervik. Og Grødum sikret en niendeplass. Ja. Sterke løp av begge to I forhold til det de har levert det meste på slutten av denne sesongen. Dette Bob de Jong da, årets langdistanse konge I verdenscup sammenheng.
har tatt både gull og sølv på 5000 før. Carl Verheyen, han tok sølv på denne distansen i fjor. Titelforsvareren er jo ikke med i dette mesterskapet, Joachim Autehage. Han var ikke god nok. Du skal være usedvanlig god for å komme med blant de tre nederlenderne som får lov til å gå denne 5000 meteren. Og ikke får han lov til å være med og gå hjelperytter på indrebanen hele gangen her. Nei, det har han gjort en gang, og det kommer nok ikke til å gjøre mer. Apropos langdistansegange, vi skulle kanskje gratulere Hjallis med dagen i dag. Bursdag i dag. Det må vi gjøre, i aller høyeste grad. Absolutt. Gratulerer Hjalmar Andersen med dagen. 43 var det det? Ja, i år igjen. Så er nederlenderne spente på hvem av disse to som skal trekke det lengste strået. Og det er overraskende å se at det er Bob de Jong som kjører såpass bra ut her. Han har jo for vane å ikke åpne så forrykende hardt. Nå vil vi tape minst mulig til Verheyen i første fase av dette løpet. Men klarer ikke å være helt på høyde med landsmannen opp til passering 600 meter. 49,5 og 29,9 på Carl Verheyen. Ja, det var en sterk runde. Tre tiendeler etter Chad Hedrick. Jeg mener jo rent personlig at det kanskje distansemesterskapet er det beste og det viktigste mesterskapet i løpet av året. Det er helt sikkert veldig mange som er uenige med meg i det, men det er veldig fint å kunne få se den store langdistanseløperen det året her, Bob de Jong. Han får jo ikke gått noen av allround-mesterskapene, og det er veldig bra å kunne se alle de beste på start samtidig. Etter 20,6, 31,1 og de Jong helt oppe i 32 blank. Syns dette var litt urovekkende, sett hvis vi skulle holde litt med Bob de Jong her. Ja, for Bob de Jong er jo den som vant World Cupen i år langdistanse, og er den som har preget langdistansen hele sesongen, så det er overraskende. Taper stadig litt mer nå. Carl Verheyen har en klar ledelse, 1.52,6, 31,9. 1,1 etter Chad Hedrick. Og 32,2 på de Jong. Ja, overraskende over at ikke disse gutta går fortere. Faktisk så ligger de Jong 8/10 etter Eskil Ervik. Ja, det er overraskende. Ja, det overrasker alle. Kanskje blir amerikansk i dag? Kanskje det. Det har vært hyggelig. 2.24,3. 1,4 og 1,4 bak, som du sier. Ja, unnskyld. Og Bob de Jong da, følger litt med han i kampen mot Ervik, ligger 3/10 etter. Bob de Jong er jo litt treig i starten, men nå burde han jo være inne i det og virkelig kjøre harde rundetider og jevne hele veien. Ja, for det her er den klart beste langdistansløperen gjennom hele sesongen, så normalt sett burde han være det, men det er en lang sesong, og kanskje har han ikke redd å holde formen like bra ut sesongen. Han har kjørt en sterkere runde enn parkkameraten nå. 31,5. To sekunder etter Chad Hedrick. Ja, det er ikke så veldig mye å hente på Chad Hedrick. Da må de altså gått under 31 blank etter hvert. Og Bob de Jong har fått opp farta litt bak der. Han ligger nå foran Eskil Ervik. Ja. Bob de Jong har jo hatt tilnavnet Turbo Bobby, så nå må han virkelig hente fram Turbo. Nå skal han ha noen sjanse til å vinne her i dag. Ja, han hentet 2/10, men 2,4 og 3,8 bak Hedrick. De får nok vanskeligheter med det. Nå må virkelig disse kjøre, skal de klare å frariste Chad Hedrick gullet på 5000 meter. Ennå er ikke de Jong ajour med Verheyen. 4.001, 32,1. De taper stadig til amerikaneren. 3,2 etter nå.
Det er klart det var et sjokk for nederlenderne å ikke vinne annet enn en bronsemedalje på VM på Hamar. Jeg tror sjokket kanskje er enda større om de ikke skulle vinne 5000 meter. Det har jo vært totalt dominerende på 5000 meter over lang tid, så det er uvant kost for nederlenderne som er vant til å vinne både dobbelt og tredobbelt på 5000. 4.31.7, 31.5 på begge nå, men det er godt over 3 sekunder bak Hedrick. 3,3 etter nå, mens Bob de Jong da, som ligger bak her, han har 3 tiendeler bare foran Eskil Ervik. Ja, og det betyr at de sliter også med tiden til Romme på 6.38.73. Ja, de ligger klart bak Romme akkurat nå, 3 sekunder bak. Bob de Jong ser kjørt ut, synes jeg. Ja. Henger med huet og ser ikke veldig fornøyd ut bak der. Nå prøver Verheyen å kjøre opp med en arm løs. 5.03.3 og 31.5. 3,5 sekund bak Hedrick. Og Hedrick hadde, som vi nettopp har sett, en veldig sterk avslutning med en siste runde på 31.3. Nå kjører Verheyen med alt det han har. Jeg tror ikke han kan klare å innhente Hedrick. Det tror du er helt rett i. Det kommer ikke til å greie å hente den der. Det gikk alt for slutt fort på med Hedricks på slutten til at det skal greie. Det har ingen tro på. Nei, de somlet det vekk i starten. 5.34.5. 31.2. Sterk runde. Men 3 sekunder. Det er alt for mye å innhente. Selv for Bob de Jong og Carl Verheyen. Verheyen ligger halvannen sekund bak Rommet, som er nummer 2 forløpig. Og ja. Bob de Jong sliter med å ta Eskil Ervik. Ja, det blir spennende dette her. Men alt tyder nå på at årets verdensmester allround, amerikaneren Chad Hedrick, han kommer til å ta gull på 5000 meter og henvise nederlenderne til de neste plassene. Og spørsmålet er om de Jong kan klare tiden til Ervik, og om Verheyen kan klare Romme. Hedrick er helt klart mesteren her. Nå er tiden til Hedrick over der, og så er det 6.38.73 og 6.38.15. Det holder til andre plass for Verheyen, og de Jong 6.43.17, og dermed er han slått av Eskil Ervik og også Enrico Fabris. Inn på sjette plass med årets langdistansekonge i verdenscupen, Bob de Jong. Romme staat op het podium met brons. Maar wat een ontknoping. Wat een ontknoping. En wat een mooi gevecht. Chad Hedrick, de Amerikaan, wordt niet alleen wereldkampioen allround schaatsen. Hij heeft zijn gram gehaald. Is zowel door Verheyen als zijn eigen ploeggenoot Casey Bouchet vernederd in Heerenveen. Op scherp gezet. En opnieuw. Ja, wereldkampioen. Want daar staat het. Hedrick, baanrecord 6.34.37. Onder zware omstandigheden. Verheyen 6.38.15. Dan Romme 6.38.73. Ervik, Fabrice, de Jong vinden we terug op plaats 6. Gevolgd door Skobrev en Tsikmund. Mooi toernooi, mooie 5 kilometer. En inderdaad, hier komt een einde aan de niet onderbroken race. Reeks tot dusverre van Nederlanders die wereldkampioen werd op de 5 kilometer. Greudum op plaats 9. Dietrich 11. De andere Duitser Bode op plaats 14. Veldkamp ontluisterend op plaats 18. Net als vorig jaar overigens. Bouchet, het seizoen duurde voor hem te lang. Plaats 20. En Arne Dankers, de Canadees met val op plaats 24. Dat zijn de getallen en de uitslagen van vandaag op de 5 kilometer voor mannen. Chad Hedrick dus, de Amerikaan, wereldkampioen.